Husk han! Nå må du bare gå en vei, da! Prøven, han skal ikke gjøre, da. Oi. Ok, jeg har granat. Ah, dirap! Nei, jeg gjorde det. Åh, du kan klatre, jo. Kan du klatre, jo? Ja, hvis du bare går mot veggene, ikke sant? Nå er dere spreng... Jævlig bra! Dere spreng sånn at jeg ikke kommer opp her, dere. Ja, spreng! Ja, spreng! Det er bare gjennom meg. Så komplisert, ikke? Det står en fjerde mann bort med! Hvem i... Åja, jeg... Jeg gikk til for nades, Skulle du gå til for nades? Jeg bytter character, nå kan jeg spille den nå. Skal vi ned etter... Jeg vet ikke! Kan ikke du spreng? Jeg kan ikke spreng noe mer. Nei, opp! Kom opp! Vi går opp. Vet du det? Du klatrer da, bare spam opp, eller? Ja. Nei, du hopper, og så trykker du på det sideknappen. Ai! Ai! Jeg redde han, fyr! Hvem er det? Hvem er det? Jeg fikk en... Er det sånn du ordner en ny kamera her, da? Hva er det med kamera? Nei. Jeg skifter. Hvem er det nå? Jeg rammer han, da. Jeg skjønner ikke hvordan du bytter... Plutselig blir jeg en ny karakter, jeg. Ja, nå får jeg... Nå er det Chuck Norris. Du blir det når du går på nye andre. Og det er det som... Hvordan kontroller jeg på spillet? Hvordan deviler er det, da? Snakker jeg... Nei! Hvorfor får ikke jeg bli med? Jeg skjønner ikke fitt, da, hva vi skal gjøre, men ja, ja. Åh, det er poeng å skjønne noen ting, da. Det er bare for å ikke ta en sånn speedrun. Speedrun! Ah! Jeg vet ikke hva jeg er. Ok, jeg... Samme kasser, altid. Kom igjen, Rambo! Hæ? Ja, nice! Ja, bra! Du var begge to! En bad guy, du klikker. Ja, drep den, da! Vi gjorde det! Ja, jeg har noe egentlig inn, da. Jeg går opp her og dingler av, du. Kom oss ned, han! Ja. Øya. Finn et liv, eller hva faen er det for noe? Jeg tok et liv, fikk ut. Det er Stian som fikk det. Det står en sånn pluss 1, er det det som er liv, eller? NÆÅ! Bra, Dombo! Hæ? Stian! Jo, men Stian får selv komme ut, sånn. Åh, du må ikke være så treng. Åh, du må ikke dø, Stian. Ja, men bad guy. Det er en save nede på her, det er ekstra livet nede på her. Hent et ekstra liv, Stian. Gå ned, Stigon. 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 Gå steig under steien. Nå dør vi ikke, vet du, sier han. Dør de bare, eller annet? Pst, nei. Ah, ah. Ah, ah. Hei! Hvem er det? Er det du? Sprenger, sier han, passer. Gå ned, det er ekstra liv ned, så jeg får bli med, og da har vi gjort noe. Ja, jeg kastet en granat, oi. Ja, faen er det? Ja, gå ned der, sier han. Du er ned der. Hvem er det? Ut av ting! Har du tæt? Jeg bare flammekastet, kom! Skjønner ikke, jeg har spelt det, ja. Hvorfor får bare én? Nå må komme dere på helikopteret, dere! Det rekker ut, du flyger så fort! Ja, men så er det så kort, det mappen her! Det er ikke et minutt engang, nesten ikke. 1,5 minutter, vi får duva dritmy. Oi. Ah, svart snakker! Wrong force! Oi. Ja, hvem er nå, da? Ding dør, sjø. Hvem er det? Hvem er du, ja? Jeg vet ikke, Annie. Hahahaha! Skjønner du fette kyllingene? Ja, jeg skjønner ikke. Ja, bra! Hallo! Hva er dubba du, egentlig? Ja, jeg er et CV her, jeg. Der. Ingen som så i kyllingen min. Nei. Nei! Jeg dubba, åh. Så ikke kyllingen. Det er sånn snippare opp her. Det er sånn snippare bort. Skiter dere, eller? Ja, bra. Hallo. Åh, bad guys er det, ja. Oi, faen. Æsj, faen, nei. Oi! Er det bots der, eller? Er det noe sånt? Åja, jeg tror litt sånn, ja. Er det livet, eller? Nei, ja det er, nei. Typ på X, Peggy. X? Ja. Du, hva faen du skjedde? Du bygde kyllingen din. Nå sprengte så den skiten da. Så ikke kyllingen. Du, neste gang du er trykk på X, hva da bruker kyllingen? Egal. Fireman Ruby. Ta så flyg litt da. Flyg da, Stian. Ta en tur om. Ta en 2 her. Jeg klikker, ikke. Threat level high.
Ah, det nå blir vanskelig å døve en sånn død... X antall ganger, eller det? Kan vi... Ok, nå er jeg en Rambo igjen, jeg. Madden. Jeg liker ikke, nei. Hva er det? Er hundene jeg skal forestille dere, eller? Ja. Drep hundene, Stian. Ah, oh, Chuck Norris. Chuck Norris. Chuck Norris! Mal. Ja, skal du ikke spreng absolutt alt sånn at de nok har plass å stå opp? Og så kom jeg på deg. Det er en master. Master in games. Nei, jeg stekna av det. Men, åja, du kan gå sånn, ja. Nei. Wow! Dere er så flere. Man ridder jo ikke av det. Jø! Ja. Bra, bra. Så se nu. Bra! Ja, kanskje jeg skal ridde den der, og jeg bare går. Ha det! Oi, jeg drikker med det igjen, ok. Ah, det er kasse med ting her. Det er bæ, det er bæ. Yes! Du, drikk på X! X! X for kylling! Ah, den mine er felt bort på meg. X! Trykk på X igjen! Dette ned rundt. Trykk på X en gang til, altså. Oi, oi, oi. Stian, legg han. Legg han litt, ja. Gå opp der, Stian. Det hundene er jo gale. Ja, det er hundene jeg skal få... Oi. Det er pikslene der, ja. Hæ? Hæ? Ja, hva er det nå? Ja! Hvem som har sprengt all... Hvem som har sprengt meg? Jeg sa det... Hva er det du, Vegard? Ja. Du har sprengt meg! Vet du om jeg liker det, vet du? Boom, baby! Redd meg! Yes! Chuck Norris! Passa for hundene her. Nei. Jeg tørs ikke å gå ned, nei. Du må stå her, resten av spillet. Oi! Jø! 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 Døvde ut av flammene her, eller? Det er noe til hundene på her. Snakkes. Ah, døva. Ting dør, sjø. Det er et liv bort, da skal vi hente deg, eller? Ja, gå hen. Oi. Oi, oi, oi. Ja, det er fett langt bort på der, eller? Ja, nett, det er rett ned. Ah, nei, det er drit i det. Du gikk nettopp forbi et liv, da. Nei, det er rett ned om meg. Ja, men du gikk... Ja. Du gikk nettopp... Du sto på et liv i stedet, så gikk du forbi. Ja. Oi, jeg er en kylling i mann. Hvem er jeg? Nei, du må gjøre mot veggene. Skjønne et liv her. Ned på. Skjø? Hvor er den? Nei. De står på den. Liv dere, sjø. Hvor er den det? Nei, hvis det er liv, så står det som pluss 1, sånn. Hvis du er offscreen, da. Det gjorde det på dere gikk, sjø. Nei, ja, da sprenger det fyrt. Pass deg. Nå må du passe deg. Hoi! Oi, oi, oi. En gang til. Ja. One more time. Hva er det? Oi! Nei! Hæ? Det var ikke jeg. Nei, det er ikke jeg. Kom opp. Vent da, vent da. Nei! Det er en liten plattform, så det... Det er The Devil himself jeg hopper, da. Det er det, bedre. Du får ta den, da, vet du. Ja. Jeg gjorde det. Checkpoint bare, ja. Nei! Vent! Jeg bare død, da, vet du. Nei. Hidde spiller jeg råpløst, altså.